kan det ikke være sint långt. God kvöld. Hjertelig velkommen til dette gatemøte. Her vi færre synja sammen, høyre sersanger og høyre Guds årtale om Herren Jesus. Og jeg vet ikke om tid å finne dette sangpleie, men synja endelig vel vi til fellesangene. Vi færre synja sammen nummer 14 først, som en føver goddomskjelda. And to non-Pharaoh speaking, heartily welcome. We are going to sing about Jesus and hear the gospel. Som ein føver goddomskjelda, gløb og underfull og liv. Nei kan veie og kan trøsta, som Jesu hjärsta bor. Jesus lät och perl och borg, åpna Jesus
at Jesus lät och perlo bortring. Åpna hjertet til mor. Jøgnum blåe han frelse, og han kærar meg som slår. Nu kommer Birger Andreasen att inlöja. Gau føringar, gau landsmenn, til okken en stor glede av bjøva dere kunne være velkommen til utemøte her av trappen i Ebenezer. Og jeg skal nøyde høve at innskje dere kunne øtlån en gaua aulasøko. Vi skulle letja løtna i herrans hendur. Gau feir, vi kommer til tøyen, og vi sier der så inderlig takk for nøye miskon og karlaga tøyen. Vi ber herre om at du signar hesa løt og i sanje talo og vittnesbord i herre. Vi ber om at du leter gjørsten opp at heimen som loja av i kveld, herre. Signa til båskapen, signa til land og folk, okkara, herre, og hendan boi. Det ber vi om, herre, som vi ber om tøyna signing i vrokken ødel. Og i Jesu navn, amen. Som er stand her i kveld, så hugsi om år Paulus her, og i Rombraun, på han sier, jeg skammest ikke vi evangeliet. Tøy evangeliet er kraftgods kvarjen tøy til frelse som tror. Jøda fyrst, og så Jan Grikka. Hetta kunde Paulus sia, tøy han hei rønt kraftena i evangelien. Evangeliet som det gaua tøyender, som vi hava bære her i kveld. Tøyender om man har fruja frelse vi trygg av Herren Jesus Kristus. Og i Lukas 19 leser vi dette, tøy menneska soneren kom a løyt etter tøy som fortapt vær, og at frelsa til ham. Evangeliet hever brøtt mennesker oppe i tjøkken tøyenar, og til brøyter øysene mennesker i det. Jeg har haft en større fremmedjarat sammen vi øren, og i tjøkken 30 år affæras til Rumænien vi nøyhjelp og vi evangelien. Og i tøy økene så vidt av arbeid og nekva kolaminer, og nekrar av tøymen framvis åpnar. De som arbeider kolaminen, de har et harskt liv. Her menkan skite og sjuka og anna kan komme på i, så at nekv dodja tulja i ungen åren. Livet til hesson mannen altså harskt, skite og menkan stått. De tar færre nyr i kolaminnar, og i her oftan i fløyre dager, ja, onketo i viker. Kom og hugsa om søvna som vi hørte om kolamin i arbeidaren, som heiver nere i kolaminnen og i lenga tøy, og han kom oppator, stegen for jeg færre heim til familiesøyna, så får han av vershuset, og her set han til han drutje, åndsje pengar var i ettor, og heima sett konan vid bøttenen utan mat og utan varma, og boja i ettor at mæveren skulle komme heim. Men tid så hendte det, som øysni her i kveld, at han kom gengande, og her var et utemøte, og hesen mæveren hørte evangeliet, han hørte kraftena i evangelien, at så elska i god heimen, at han gav sånn hin einbarna, for jeg kvart han som tror han, ikke skal fortapas, men hava et evet liv. Ikke sendte god sånn i heimen, for jeg døma heimen, men for at heimeren skal være frelstor ved honom. Han hørte i øysene i hettar at Jesus kom og løyte etter tøy som fortapt vær og frelsa til han. Og hesen mæveren sa som fortapt han hesa løt, og han let hjärsta opp og tog mot Jesus som søgnom personliga frelsara. Og så får han heim til familiesøgna. Nekrar viker søttene stender samme mæver vi lytla sånne søgnon ut av venon og kunnjer evangeliet om en frøya frelso vi trygg av Herren Jesus Kristus. Ta råparen mæver hinne menn av veien, to drøymor, to en drøymare, lytle såneren for ivet til hentan mannen og sier vi han,
Visse pape drømmer, så måste vi ikke vætja han. Du måste ikke vætja papa, hvis han drømmer. Tog åren pape kom att känna Jesus Kristus som en frälsare, så slärde han mamma, och han bokade med, och han får ytla vid familje okkara och syskon möjnon. Men nu är pape så gav vid mamma, och nu är han så gav vid med och familjerna. Nu kommer han hem till okkon, och vid mangla ønske. Så det är brøtt i Herren Jesus, løyve og heson manne. Hvor Jesus spurningar vi har tagit mot Jesus så atråkande? Jo, salmisteren sier det så godt, at det kommer en tøyme til mer og til ter, og kvarjon av gjørende livor, ta vi skulle komme til evige nær, og stuja og marsje ta ivor, hesa løt og slipper ånden av okken undan, kvart i edla to, til fri hånden skal kvart knæ bodja seg. Det var ikke den dagen sporskosnekva viner vid hava Facebook, etla gossenekva likes vid hava Facebook. Det var bare en spurningur, kjenner to Jesus Kristus. Og det var øysene spurt, hva gjør det du ved Jesus Kristus? Takst du møter honom som tog noen frelsara, etla korte du han fra der. Og Johannes 5:12, Tann og heve sonen heve løyve, tann og ikkje heve son gods hever ikkje løyve. Gau viner, jeg vil høyta det i kveld, at takk og møte Jesus som personlige frelser av tøynen, vel løyve og i kveld. Amen. Vi færa synge fela nummer 2, kåre nummer 2, verdur at æra, og vi synge at det tverfyr i jøknen. Number 2. Nummer 3, vent ut eia Jesus. Vi takkar nøysen tverfyr i jøknen. Number 3. Svein og preskare.
vi får höra Svein, det är för rätt. Men vi får också höra Rakel Berntsen samma gång. Ja. Och för Sinja Sanchon som en röjkor. Och som en någon av Löjve, hos kött affär. Så Jan Olasöken i fjör det många mittlen okra som inte her. Til Olasöken kommande år om god vill så vera det eisne flere som sannsynligvis ikke her og tog vi kommet om at ser dere til reia her. Som ein røykur ui stedle vannstanda, så menneska løyve av folk. Vinur kilur du ikke tun vanda, tun janlukar letjast i mål. Bart eit løyver som græse ui følnar, Tæun sommare stendur så frukt, Kjenen reia så brottliga kölnar. Dagen kjemur og krevor kjøttsøy, som ein røykur ui stedle mannstanda, så menneska løyve av folk. Vinur kilur du ikke tun vanda, tun janlukar letjast i mål. Hetta eina tu kjøtla kan suja, ikke alt tu vera skalle. Søkt og god og ei langur han skudja, han en trofaste vi noren som ein røykur ui stedle mannstanda, så menneska løyve av folk. Vinur kilur du ikke tun vanda, tun janlukar letjast i mål. Tun janlukar letjast i mål. Ja, så har vi Jørla Vank.
Ta og Birgir innløyte I kvöld, så kom jeg også om at en tryggvande kvinna fortalte for meg, hun var gift, hun bor I Danmark, og bor I samme huset som foreldrene bor, og pappen han domte nok så vel at ta vatas leie, og han domte ikke seg, han kom hjem fotler, og han var sin til benchefyr, til han var så herlig, som han var inne I samband med denne mannen, som Birgir nevnte, og hetta kvöldet til han kommer hjem, så rønte hun å verja døttersøyna, og her var han 18-4 til pappen kom hjem. Men hetta kvöldet så sier pappen, og I kvöld hender han ikke til pappen blir frelstor. Det brøyte liv I høysen og heimen, og det brøyter manna livtid, det mennesker tryggva av Jesus Kristus, det mennesker fakna evangelien, så brøyter det mennesker. Ikke til at det betyr at vi blir perfekt. Vi som stande her 18 meg I kvöld, at de som stande her, anser jeg sjálfur, ikke noen perfekt mennesker. Men vi har valgt at sikva av Jesus Kristus, giv vi okkar liv I til hansara, og vi vita at vi øynte tar vi færre borster henne, skulle være heima I himmelen, heima sama vi honom, og öllum tøymon som færre undan okkon, og njóta samfellet vi Herren, så som Bibelen omtaler. Da jeg hugsa om kvöld til kvöld, så hugsa jeg om hvordan det hvordan gauer tar av vært av sørste tøyene, og hvordan vøker og I naturen I fargen. Hetta affære ut I naturen, og suttja skapar verset. Og så hugsa jeg om at det som David sier I en salme, David som skriver salmen, han sier såleis, ta suttja skapar verset tust, manan og stjøtnenar, alt det som du har skapt, hvert ta menneska at det kommer til I ho. Og ta vet hugsa om fjøtlene I fargen, delarna, skjekven, alt det vekra som og vi stekka av en lusta løte, og hugsa om hver alt kommer fra. Hvis vi njóta frien ut I natturene, I platte fyrt, og da jeg småbøtt sjolver, og jeg underbøtt vi igjen I hejan, så jeg kom og prøv, og vi lette okken øtt nyer pura still, og lusta en lusta løte. Og det var nekk mer fukler ta, tog verre enn det det. Tog verre det færre fukler det, ikke det var kjelt av nekk fukler ta, men høyra ljøvene fra fuklene, hugsa om at God har skapt fuklene, God har skapt stjøttene, God har skapt mannen, God har skapt okken som dante her I kvöld, kvann ønstekken av okken, og God ønsker å få samfell vi okken kvann ønstekken av okken. Jobb skriver, at det stender I Jobbs bøk såleis, at bæge av øyn og annan hot talar God, men ikke vil givet til gator. Og han sier vågjare at God talar I dreimen, han talar I nottasjøen, ta I folk litja og I fasta svøvne, ta I litja levende og blunta, leter Herren opp øyre torra, og innsiklar avværsna til torra. Vi øynon endamale, fyrir jeg få mannen bostor fra djerun hansara, fyrir jeg gjerne enda av hukma I hansara, så sal hansara kan være bjarga fra grøvene, og ta mørstere være bjarga fra deianon. Orkot sier, han som tror av meg, sier Herren Jesus, skal I allar evor ikke dodja. Og vi vita som stand til her I kvöld, hvis han øvla søker være atter om nøker år, eller neste år, så vil det fløyre av okken som stand til I kvöld, som ikke være her, tog vi det færre borster henefra. Det øyelig alvarsamt å hukse om av mannaløyve, det så stort, men æveløyden han teger ångan enda, og de som her I løyven har sett aldri trutt av Jesus Kristus, de dødja ångan tog, de sier årgods, og det ikke bare nekka som vi sier vi gjerne gjerne for, men det en vereløyde, at de dødja ångan tog, de flyta borster ur det som lika med, og heim I dordena, og være saman vi Herren og Jesus, og I atlar æver, så løs tåsar årgods. Og for at jeg har kjøtt av, så skal jeg nevne bare dette her om å komme ut I naturene. Det har kommet 2 menn, etter at det var 2 menn som møttes ut I naturene I Apostasøvne 8. Anna var en hirmauer stendet der, og hin var en Filip. Og han var en tryggvante mauer. Og hese maueren,
Himauren satt og les i Jesajas bok, og han les om henda mannen som for å dødja Herren Jesus Kristus, omløy 600 år framan undan, profeterer han om henda mannen Herren Jesus, og da stendte sådana stykje av skriftene og han les var hetta, ans og seier var han løtter av sted av være dripen, og ans og lampe og teger fyrir honom, ta leter ikkje opp munnen, ta røyta til, og vi føringar kjenner nekv til god så still i lampen i ta man legger lampe og slaktar bonchen, og har en knøyver en ved stundsen og eller har en byssan gonger av. Og etter et døme, vi har brukt om et døme om Herren Jesus, som gav sitt liv, som gav sitt liv for okkon som sitter, eller standa her i kvöld, for en øyneste av okkon. Ikke to i kvöld, djeva ditt liv til Herren Jesus, orko sier trygg av Jesus Kristus, og du skalt være frelst, og det svitas ikke. Kjær det, og om du ivast til nøkron, så er du hjertelig velkommen at han har kommet iver og tåsa vi omkane av okkon, og vi vil ha fekner og fegen løybarna til å bygge samme vittar. Herren signe til kun öll, og Jesu Kristi navne. Amen. Takk for Jørleif. Vi er glede for å ha så nekva tånlagere sammen vi og hun, og så nekva yngre folk. Og nå får vi til å høre en ungan tånlagere og sankere, Ari Sevart, Sintja for og hun sammen vi bølt. God kveld alle sammen. God alle søge. Ja, jeg heter Ari, og jeg slipper jeg synes jeg noen sanger for dere. Den første sangeren til vi en som jeg selv har skrivet, og som jeg får hjelp fra noen gode vindmåneder som spiller så vel. Og sangeren heter Herre Gjemmer Styrke, og han snur seg om etter vi at vi som alle er her, og standa, som sagt, til standa 84, men vi kan også si at vi tar tidsj mot gode, vi tar tidsj mot Jesus, vi er frelst. Men god unga lov til at livet, bare til at man blir frelster, skal være lagt. Ofte er det første måter at til å føre mot strømmen og til at ha noe øvelse livsavskoen, og bare hvordan livet er til kan tidsjes hardt, onkeltøy, og til er ikke noe som man skal dilja for det. Men god lover er vi okken, og han lover at jeg styrke, og han lover at jeg trost og vogn, og vi kunne også si det som er her, at håast at livet kan tidsjes hardt, så er det alt her verst til han gjør mening, til han er givet okken liv. Så sangren er en bøn om at her må gjøre okken alt styrke. Sitter her og undrest i utstekna liv. Kallet til min god, så skjoldan er bortje med. Hvor kjærlig er så løyde, du gass meg alt. Du plåter an, i takkje av år. Som vant ved i bøk her ikke tøy Herre Gjemmer Styrke til å køve ekta myrskre Jeg vil være her til verst Yeah! Du øyner åpna eia
lagt og bundi fast. Kun utjan der I brukje ikke fått. Vi gjør alt, men som vant. Vent I bak, her vi ikke tøy. Herre til meg styrke, til å køve høgt av virke. Vera her du erst, Herre moin, prønt av brekvei du stå leika. Driver med uppur moin og negna stått leika. Og sted som en gans nave. Herre til meg styrke, til å køve høgt av virke. Herre til meg styrke, til å køve høgt av virke. Vera her du erst. Tusen takk for det. Den neste sangeren vil en som kalles Borstillelse soneren. De kjenner sikkert at fleste søvnene om sonen som fører sted fra ferien og seg og ser så at han heter så det har gått fra ferien og så kjører man atter. Og jeg har også skrivet en sangen fra sønner min og ferien og hvordan soneren kommer atter til alt det er så avhåverst. Jeg husker om godsa tredalisa kærlega og hvordan han eisne kommer etter okkom. Lukas släppa att stämma. Benda I sangen sen för nek. Ja. Rennande, tivande, kom med till tøyn. Älskar jag badne mot, sakne till min moina li. Kom till moine, ska jag vara fri. Du först till en annan stad. Leidande echt svär. Tå att sinne bostor vill svär. Mot hjärsta en fyrte slär. En vakt du saknar frien.
kom i någon faun när älskar jag tog in i lien mot barn där kom hem. Skiten och dolkan vår bakte tutten så starkt ut vidare lyste till upp och gav terrakt svär så nu må inte att du vär invite du saknar frien kom in och faun när älskar jag tog in i lien mot barn där kom hem. Du saknar frien kom i någon faun när älskar jag tog in i lien mot barn där kom hem älskar jag tog in i lien mot barn där kom hem där kom hem där kom hem. Här går kvöld på jag. Ja, han som var via sauna, han vaknar i Guds nu. Men så rösten jag vaknar andaliga, jag hoppas jag som blir tillfälle till ikväll. Nu får jag höra Essa Petersen. Pratikaren säger i Bibeln att allt gör det god väl att höjsynen. Ävna lejan och kvars människans bröst. Så hur enkelt är av och vet näck människor så har vi kvar syna personsmänsk. För det inte långt DNA har vi kvarsult. Hvis du kommer ut av landaveien og fer så tjokken heksve ut mot Arjun, og tatt det først når du i brekkene her, så sørst du og badnagær til vinstru. Og av høyre søye av gøtene, her stender han kyrkjær, utla ligger han kyrkjær. Onkestans her i middelen, kære viner, ferast du og gjetta kvöld. Hoks om dette her alvarsama. Tui hava vid evangeliet. Om Herren til kalla i nu i det, av viner at møtas her, om eia tøyt nu heie endan seg, hver domtet her møtet her, ak hvor tøyn framtøy, om Herren til kallar i det, si, erst du til røyar, ja, viner moin, si, erst du til. Vi leser i Markus 5, kapittel 5, om en kvinne som jeg har blåsøtt i 12 år.
Og jeg vet ikke når og samviska tøyen vakna. Og så løs var det ikke mer. Samviska mun vakna av evangelien var kunnskjørst. Og jeg gikk i 12 år vi en vaknare samviske, men kom ikke til erkjennelse å komme ut og frøyøyt. Du en slike personer, så du så løy som hentan kvinnan som har blåsat i 12 år. Hun har lært i alt det som hun 8-4 det, og prøva nekva laknar, men alt dette her har gjort henne verre. Og så løys dette røysene. Han lakne som iver ødle laknen, og han beste laknen som du kan komme besitte seg av, til han som kunnskjøret her og etter kvöld. Men hon har jo hørt om Jesus hentet til Markusen, og hon får røyne henta lakna. Det stender om disse kvinnerne at hon kom 18 fra til Jesus, og hon kom rødt og bensjen til Jesus. Jeg har ångan person se å komme til Jesus vi spentare brinke og høtt i oppretta. Nei, kære viner, du måste betala en pris for å komme til Jesus. Ta vi en lav og støye, holdt vil ikke henta vegenar, at du skal komme i besittelse av Kristus. Men såleis dette her som veveren å komme i besittelse av Kristus, og du får samband vid en himmelska færen. Henta kvinnan kom självant och hon tog och knattna fall till Jesus. Och hon blev frisk vid att samma. Och Jesus säger vi folkamångten här, kvar näm vi med. Läresvajnarna sötte vi han. Här är så nek folk som tråkat det till att säga att onker nästa vi till. Men så är detta. Så är detta, kära vänner. Nei, sier han, en kraft tjekk ut fra mer, og han hukte om og rønte å få egen i henne som hei gjørst dette her. Hun kom selvvant til hans herre og sier honom alt. Hun visste stendet til Markus hva henne hei. To vorste kære viner som vi nevnte jeg byrja vi, vi tar en personlighet, en personsmenneske. Du vorst om evangeliet finner framgång til livet døgnen, om nækka hever hent innast hos alt døgnet, et litt. Det visste hentan kvinnan, at det var hent nækka vi henne. Og hon kom så til Jesus. Og det er just hattar som fyrir fram, kære viner, at en kraft gjenk for kvöld, ut ur himle, og innskjøra få til en nødtjon i etter kvöld, om du vil komme besittelse av Kristus. Så løs dette her at blod frelster. Og hun kom självant til Jesus, og Jesus sier vi henne, kvinna, trygg tøyne vi frelste, vi frusk av plavetøyne. Og en sanker sier, kom ned mot trønne ved Jesus, og frøyer være til, hans frelsande blå, ter djevel liv, og djevel ter det nu. Og en annan sier, hvor standa vi dittnar? Du stendte vi dittnar til himmels og kvöld. Og hvor det så dittnar? Du måste færa der. Du dittnar Kristus til himmelen. Hvis du skal komme og besittelse av til evige liven her, til omrante av fæter utan her. Hvor standa vi dittnar? Kjer alvare av, og nevn vi hans klæje i kvöld. Takk møte til evige liv han gav. Hør året og lytne var til. Amen. Takk for Essa. Vi får høre Jonny Avali Olsen synge en sang. Godt kvöld, ett sommer. Gå Ola søka. Jeg er så heldig å slippe av være vi i kvöld. Jeg har finnet så deilig hjelp fra
mamma och moster, Britt och Charlotte. Så hatar bättre. Jag läser en sång som heter Ta tucknande. Det är en sång som alltid har sagt mig öliga. Han visar väl hvordan Jesus elskar okkon, hvordan Gud elskar okkon, hva Gud har gjort for okkon. Vi lille mennesker som gjør så rævlig nek skreft. Han måtte mye god, elskar okkon, lukka mye kvæt. Til dere velkomna synja vi takker nyleie sørst tverfer, og til aller sørste av ønskene eisene. Ta tugnande ui undran herre drottor mer bärsta storne allheim skapar värld tan stjöden och fjör tan kvödle tår och slottor ui ödlon käppen prekvast hånd to inster ta singur så moi frälsare till tor kvar midje god du herre ta singur så moi frälsare till tor för midje god du Talai mun ber flötur jögnon delar och fåglor letor fjolken sommarflöj och tinda hatton rymden till mun talar talakor totlar middlon sig och ta singur så moi frälsare till tor för midje god du herre ta singur så moi frälsare till tor för midje god du ta är så minnes hesen god ei sparde så en sån men lät han dodja fyre mig att frälsaren se självan inte är det men blödde ut ta skilje inte ta singur så moi frälsare till tor för midje god du herre ta singur så moi frälsare till tor för midje god du herre ta Jesus kjemur glädje vill uppståja ein slik som ei avur have mest og i tacksamt ei mjukt skall en nyur nuja og ropa hopp för midje god du
Tack för det, Jonna. Nu får vi ett fälla att synja och vi får synja sanchen. Här gläver är färres. Han är nummer 4 i sangplanen. Number 4. Nu får jag att höra Sveine Preskare och Rakel Berensen synja. Här, ja. För gröntar, flest och väger, som heimur, bjóar fram, och så skulle skapa glädje, men bärt tomleikan I fann. Skugga, lysest valde, langur nyur, bärsa, skuldar tingdur, bagdur tjekke, anso nyur, til moinra. Hör kjötstå, avgrunn råpte, hjálpar leisur som vær. Og han god, neivan kjende, og effekt av hetta svær. Sonur moin, bär tuinar byrar,
Han har krossen eldur bär. Tryck var han och sy du irar. Einan sang kan hjälpa där. Så gör det Adam friur. Damen sal bär endur för. Boss och kan mun Tonga tia och ska bera skall mun röd. Det avur ropte glädje. Det avur ropte fri. Amas bortur Maudi Jesu Jesus evur fyllt med vid. Hör kjötstå Jag grunn ropte Hjälpar leisur som bär. Han god Evan kände och effekta hetta svärd. Såne mojn bär tunar byrar. Ana krossen eldur bär. Tryck var han och sy du irar. Einan sang kan hjälpa där. Ja, tack. Ja, det virkelig nekka klappa fyrir sangen. Men jeg kan fortelle at det kom til at det som mævren som skriver gjennom sangen. Han var at han ferden av Folton. Han ble ikke mer 43 år gammal. Han ble frelstur og omventur ble 28 år gammal. Og jeg var selv kjærstater og være til møten om da jeg som æveren og fløyre hans egne ble frelst. Det var nevnt nye vaklen om i kjørkvalget om Fidel Castro, om hans kolvelting av Kuba, som var det faktisk fra 1933 til 1900, og 1933 da han tog valgte og får inn i Havanna som sier her. Fidel Castro skapte en kolvelting som så mange andre har gjort og har gjort. Det var ikke en kærligans kolvelting, men kærligans kolvelting var gjort ved Jesus Kristus i Golgata. Han den store kolveltingar med avren. Jesus Kristus, Sonur Guds, og han kolvelte mot egna lov vi. Og tog kan stande her, at han har så mange år til som en unge dronker, kom å kjenne Jesus som en frelsere, framvist han det og det, ikke en kolvelting som bare varte nekra dager, nekra måneder, nekra år, men fyrir alt løyve. Paulus skriver i 4 Korinthierbrev hettar han sier, jøder krever jeg tekjen, grikkar søkja visdom, men vi prætika Kristus krossfestan, jødon astøyt og heitningon dorskap. Men tøymon som kalla og be jødon og grikkon, Kristus, kraft Guds og visdom Guds. Hatt en verløgje tid, Kristus hins store kolveltingar med averen. Han har skapt kolvelting, som sier min egna løyve, og i løyvene kja hesen her mannen, Josias som gjør det han vekra sangen her, at han var i djupst og avgrunn tak om Kristus inn i hans løyv og brøtt i hans løyv. Jesus kan brøyta løyv til det og det, og det gjør han. Vi hørte en løte ut i Skansan og nå en dag igjen, og da kom jeg med over til min åren vi byrja av, og han sier Svenning, kommet her, tog at min lustkaus trønger til
brøydast. Og det vel signa. For mennesker kommet til det at det sutja til at det ingen utvever at du løy som nu gensja mun luskaus må brøydast. Du her, så skal du vita at Jesus klar at teka imot det her så løy som du nu kalla av navn Herrans og du skal være frelst. Jeg skal pøyka av 2 manns her i kveld som bare annar var født i havnene og annar var født nere i Dalrai, nere i Skottland. Og i 2014 da var jeg sammen vi føringen Ole Jakobsen skipa i fjernfer nere til Middelanna Dalrai og i Skottlandet, her som William Gibson Sloan var båren i heim. William Gibson Sloan var en unge maver 3 år gammal. Da kom en evangelister Alai Hansara her nere i Dalrai og kunngjør de hendans sama, just hendans sama bådskap som vi ber her i kveld. Pura opprøytan, hins samme Jesus Kristus som einaste vevn fyrir fortapta syndarar. Og William Gibson Sloan tog imot Jesus som 23 år gammal dronker. Tid, kraften i evangelien virksom i liv i okkara. Og hon var så virksom i liv i hansara. Han var 4 år med for en handel som selte brennevån nere i Dalrai. Han sa til at han som en tryggvande personer, halkaver Jesus Kristus, han kunde ikke være en tryggvande og selja brennevån. Han tog avløyingarna, for ursunne starve, og han for ut av prætika evangeliet. Og mer var lite oppi hendt jeg ser noen år her nere i Dalrai hendan dagen. Og ut i samkom i husen her som gamle slån kom ur. Og jeg sier middel anna hettar at jeg takka i en livande gode fire at William Gibson Sloan ikke for surretter, men for norretter. At han kom til okkara Øtjaland vi evangelien om Jesus Kristus og skapte her i førjon en kolvelting. Han var en slåbrødare som kanskje ingen annar i landet okkara og ta ganger sjøvn fyrir sag. Vi som standa her og middeltikker som her rundt om at landet mennesker endurfødt, frelst og gjøgne bådskapen som William Sloan bær og som vi ber at han det god, ha lov for det. Takk god for at William Gibson Sloan kom norretter og ikke for soretter. En annan maver som jeg skal nevne her, til maver som bygde de husene som var på en TV-søgene av her, han som handelstjadnen nå. Han kallet seg for Hans Johansen. Han var abbekonomuna. Han papi hans i handel her i havn til Kletter. Og han sendte sonen nye til Skottlands for at lære handel. Hans Johansen fornyer å lære handel nere i Skottlandet. Og her hørte han et samme evangeliet. Henda samme bådskapen om Jesus Kristus. Og Hans Johansen, han ble frelster. Og han kom heimater. Og han gjørtest og for i fellesskap i William Gibson Sloan. Det var 2 syskjen i Gail som var kommet til trygg. Dia i Gail og Elspa i Gail. Og så var det Hans Johansen og William Gibson Sloan. De sauna oss her for fyrst og fer og i 1800 og fors at brauta breie minnast Herran. Og avløyingarna av hesar i avgjør, og jeg skal nevna træt. Hans Johansen, papi hans sendt han nier og i handelslæren. Men Hans Johansen får omgant inn i handelen til papasøynen.
Han tog avløyingarna av omvendingssyn og trunni av Jesus om et heilat og nytt liv. Han får ikke inn i handling til papen selte brennevøyn. Kære tid, det er slukar personligheter som akkom tørvar, som tjener Herren og så at det enda ledja et starv til suyes om så skal være for at tjene Herren og prætika evangeliet. Hans Johansen gjørtest forsangare og samkomne i Ebenezer. Og hans familie ble frelst. Bøttene og hans badnabøtten. Viner tætje øyne avgjøre kveld som fere hava kallveltande avløyingar, 4 tikkon og 4 tikkara atterli og 4 komande atterli. Kona min er i sangkåren i Ebenezer, så hun var 14 år gammel, og hun er 4 år gammel i det. At Hans Johansen oppgjener at han seg avgjør at velja Herren, er avvirskan av alle atterliene til dagen i det. Vi takkar gode, og vi prøyser gode. Vel Jesus, lat han kallvelta ditt liv i kveld, djev til hans herre. Du er velkomna til oss, har vi med at han har et langt annan her i kveld. Fær ikkje vujare eisar kausene, skift kaus, brøyd kaus, og i kveld let hetta vera kveldet. Herre, takk for evangeliet. Takk at du som kraft. Den der i det som frelste William Gibsons lån, som frelste Hans Johansen, og som frelste familjerna tja honom, som frelste meg, og som frelste okkon som stand her, og mange andre her under takk at det er samme evangeliet, samme Jesus, som frelser. Her skal ingen brøyting til, bådskapen om krossen, hever så mye kraft han det i det, hentan veldige ombrøytingar kraft. Takk for henne, var signa til okkon alt, og i Jesu navn. Amen. Takk for i kveld. Herre var signa til. Takk for det. Og vi får at enda vi sannsyn nummer 11, Kristus frelser til fullnar, nummer 11.